Sarawi. Her er plutselig litt mer rom for Vålerenga, men da må han holde tempo opp I angrepet hos ham, Sarawi. Han får med seg ballen, det sterkt gjort, og så får han frispark også I veldig fin posisjon. Ja, det fantastisk godt gjort å komme seg helt dit, Sarawi. Som så vanskelig å få tak I når han setter fart, senker tyngdepunktet og har en herlig ballkontroll hele veien inn hvor... Gjennom på Sarawi, får for en gang skyld. Da har han ikke silketouchet på ballen, ung gutten. Strålende slått passning fra Ivan Nesberg inn I bakrommet. Får en orden på den første, det første touchet. Sarawi, Kjetil Knudsen, om han vil bytte noen her, eller fortsette med de... Blindt presses bakover umiddelbart etter at de har blitt redusert til 10 spillere. Sarawi, der Haikin. Også Bodø Glimt toppklasse. Bra jobb av Sarawi som fremme og bryter. Det morsomt å se på Sarawi med ballen. Ja, det helt nydelig. Sarawi. Og Dønum, to av de tonangivende spillerne denne sesongen. Borkre, perfekt innlegg av sesongdebutanten I seriespill. Ja, Sarawi får nesten med seg den forbi... Samsted. Vi leter etter det bakrommet der. Samsted. Bjørdal. Sarawi som blir felt. Tøffe taklinger. Sarawi chipper inn til Dønum. Nei, nå det slutt. Startet har vært ute med skade siden han møtte Vålerenga på Intility. Her skårer han sitt 12. Mål for sesongen I det. Sarawi og... sånn det utliggende. Innlegget fra Sam Erik Kukby og naturligvis Kjartansson på plass der inne. Og her går det fort med Vålerenga. Og det ute på sidene. De har kommet til mulighetene. Hva som feiler Kjartansson I kveld da? To svære muligheter nå. Første 20 minuttene. Det pleier å være... Utvilt det Kukby. Fint vekkspill med Sarawi. Etter hvert har Haikin vist seg som en svært habil keeper. Sarawi. Elsker å utfordre de situasjonene. Litt vann når du dribler ut der. Sarawi, årets gjennombrudsmann I vår sinkernagel, upresist til Hognes Konradsen. 23 minutter pluss tillegg igjen på klokka. Og det kan ikke helt bestemt seg, Kjetil Knudsen, om han vil... bytte noen her, eller fortsette med de 10 som ute på.